Let the battle begin. Prestige. Are they good? Alla prestige expert Murdoch som bare kunne spille Murdoch i hvert fall. I alle fall. Nå er ult. Da er det faen meg Riktor da. I'm eating us, bro. Så er det. Den crunchen der er ikke helt på, nei. Se jeg spiller der, da. Det ser fett ut når du gjør sånn som man gjør der, da. Han er gira, han er gira på det killet, kom igjen! Det var kult. Jeg fikk det før, da. True.
så er det sånn True Silver Bracelet. Da, dess. Og jeg kan få henne en sjukult, tror jeg. Fann, så kom Aurora seg ut med ett fucking såper nå. Nooo, razu blázu blézu. What the fuck? Ah, han hadde den! Jeg hadde ham! Kom igjen.
hele jævla gjengen. Ja, null mana, nei. Å fy faen. I'm out. I'm out. Vi har 100 poeng mer enn dem, ass. My god. Jeg har snart ult 10 sek. Å fy faen, jeg hitter så jævlig hardt noen ganger, ass. Jeg har ult nå, hvertfall. Fikk inn en svær faen, i hvert fall. Bro, jeg har 4k... cash. På tide å backe nå, eller? Jeg har bare vært ute og nyte, vet du. Ta buffs, ta buffs. Easy, easy. Way too easy. We out here popping, man. We out here popping. Yeah, we popping out here, man. Det var bra game, ass.